hadde bare lyst til å i hvert fall prøve å si unnskyld for det som skjedde. Jeg føler at tiden er inne for at jeg skal gå bort til Maj-Britt og be henne om unnskyldning for det jeg har sagt. Og så håper jeg at vi kanskje kan prøve å begynne med litt hvite ark. Om ikke de blir helt hvite, så i hvert fall så hvite som vi klarer å få til. Nå så de andre er litt vekke, så vil jeg bare... Jeg vil faktisk bare be om unnskyldning for det som jeg gjorde på sjøen når båtene møttes. Men det setter jeg pris på at du gjør. Okay. Ja. Men jeg skal ta deg i hånda, så jeg setter pris på at du gjør det samme. Ja. Så for nå skal vi krige fair and square. Ja, men det gjør vi. Ja. Ja. Okay. Jeg skjønner at jeg gikk litt over streken. Det er barnet mitt. Ja. Det er det kjæreste jeg har, ja, og da blir man sint. Det hadde du det. Vært også. Ja, vet barn. Du hva. Du, unnskyld. Ja. Sorry. Bra. Ja, ok. Jeg vet ikke om han mener det eller ikke. Det vil alltid være der. Han har sagt det han har sagt, og jeg synes det er forkastelig, men jeg vil ikke bruke noe energi på å irritere meg eller hate han, eller for det suger bare ut energi av meg, så jeg er ferdig med den saken nå.